Du skulle ha vært en Velkommen til smakstesting av Halloween-godteri. Hvem er du? Jeg heter Ragnhild. Hvem er du? Jeg heter William. Hvem er du? Jeg heter Oliver. Oliven. Det sammen er vi Dette foregår da at vi skal gi terningkast fra 1 til 6 på hvor Fra denne til denne. Mm-hmm. Og så det er mange imellom, det er sånn sånn, den, og den. Det er liksom, de er liksom imellom de der to, men sånn, ja. Hvis du skjønner. Ja, en er verst, seks er best. Ok, så det vi starter med, det er de sånne... Halloween. Ja, vi starter med disse sjokoladekulene. Det første vi skal spise er Halloween. Her er da sjokolade pakket inn i oransje folie og skal se ut som gresskar. Jeg vil si at disse her er koronavennlige siden de er pakket inn i egen emballasje. Ja, vi prøver. Smakte jeg veldig first price? Her var ikke godt. Selvfølgelig skal du ha mer. Nei, jeg synes egentlig ikke de var så veldig gode. Ok. Ja, heller. Men jeg er nødt til å fortsette. Jeg smakte veldig kalendersjokolade. Med en litt veldig rar ettersmak. Jeg gir den terningkast 3. Ja, og så gir jeg 3. 2. Nei, vent. Se på det da. 2. Det neste vi skal smake på er noe gummiøyeballer. Er det gummi? Ja, det er 4D står det, men det er 3D pluss delicious, så det blir 4D. Igjen, jeg vil si at disse er mer koronavennlige fordi at de er pakket inn i plastikk, og så individuelt pakket inn i plastikk etterpå. Jeg åpner vi. Vi kan klare for å åpne så fette bort. Det lukter surt. Det lukter... Ja, dette her er basically bare hvit gummi med litt sur gummi, ser det ut som. Ja. Nei. Jo, nei, men det... Da prøver vi. Nei, fy faen. Jeg skal ikke tygge det der. Jeg vil gi denne en terningkast 2. Den smakte absolutt ingenting. Jeg gir den terningkast 1, for den smakte utrolig stygt. Jeg gir den terningkast 2. Nei. Jeg gir den terningkast 1. 1. Har du smaket tranfeska? Nei, men sånn faktisk. Den gule. Du tar den. Halloween-godteri. Det er en blandet pose med masse forskjellige Halloween-godteri. Ja. Og føtter. Ja, ok. Jeg liker det at de har ikke prøvd på de her marshmallows-greiene engang. Det er bare sånn, åh, dette er et øye. Nei, ja, okay. Det er en banasje. Vi velger oss ut noen ting. Dette er egentlig bare en jævla marshmallow. Jeg skal prøve en nese. Jeg skal prøve en fot. Jeg vil ha en nese. Ja, men da prøver vi. Det lukter en tyggis. Er det Hubba Bubba? Ja, det lukter okay, Hubba Bubba. Okay, det lukter Hubba Bubba. Skal vi ta hele i munnen? Det smaker plass. Nei, jeg skal ikke prøve det gjerne. Her smakte... Det er meningen, kjenner jeg at det skal smake apelsin, men det smaker mest plastikk. Ternekast på den posen. Jeg gir den ternekast 2. Det smakte bare plastikk. Jeg gir den en god 2-er. Jeg vil gi den 3, på grunn av mønster er ganske kreativt, bortsett fra det der øyet, som bare var en marshmallow. Det neste vi skal smake på er noe sjokoladefigurer, ser det ut som. Som ser ut som ja, forskjellige monsterer. Husk ut da. Ser litt ut som et kinderegg. Jeg er ikke helt enig. Ikke egentlig jeg heller. Nei, for dere har knusk. Det er bare sjokolade, så vi smaker. Det smaker bedre, det smaker litt som man får i adventskalender. Men det var litt bedre. Jeg vil gi den ternekast
4. Den var helt, den var litt over helt ok. Jeg har en 3. 3. Ikke noe. Daniel, ja, jeg lurte på hvor din det er. Halloween gummihjerne. Det her er da... en hjerne i... Zombiesnacks. Zombiesnacks, ja. Det hadde ikke vært mulig hvis vi ikke hadde hatt sånn kjempesnille donorer, sånn som Ragnhild her. Det er min hjerne. Ja, du blir Jeg lukter. Hvorfor slapper du? Hallo? Mer. Jeg så den sånn faktiske brekningen i det. Jeg har det i håret. Faen. Oh my fucking god. Ja. Jeg føler dette er mye mer... Jeg tror det blir mer pynt. Det hadde gjort på vei med pynt enn mat. Du får se. Ja, det får i hvert fall terningkast 1 fra meg. Terningkast 1 minus 1 alt. Nei. Jeg synes den var ganske grei. Ok, men den smakte ikke god. Den så ikke god ut. Og den lukta veldig rart. Men ellers så... Ternekast? 1. Ja. 1. 1. Det neste vi har er noe Halloween-kjærligheter. Det er... Jeg skal ha den som ser ut som kjæla mi. Dette er de. Ja, det er basically bare klubbe. Mange av de. Sånn er... Ja, men skal vi komme igjen nå! Kom hit! Ja. Å fy! Prøv å gjette hva denne smaker. Lakris? Nei. Hæ? Det smaker karamell. Nei, den her smakte mandarin. Den smakte noe fake godteri i hvert fall. Helt for jævlig. Okay. Jeg begynner å få svia i halsen av denne. Så jeg skal bare si 1, og kaste den. Det her gjør jeg en minus 1. Nå får den 1 fra meg, for det at gjennomsnittet på klubben var forferdelig stygt. Det her var enda verre enn den, så det her blir en 1. Det her er da øyeballer, med andre ord sjokolade. Ja. Samme som i stad. Altså, vi skal spise. Det er akkurat samme. Det er akkurat det samme med Halloween. 1, 2. Ok. Hva faen er dere driver med? Ser du, Agnel, det her er sånn du gjør det. Har du smakt på det? Ja. Det smaket akkurat det samme som den forrige. Ja. Jeg synes den var pittelitt bedre. Det var litt bedre på smak, men... Terningkast 2. Jeg synes den var pittelitt bedre. 2. Terningkast 2. Ja, og så gjør 3. Oh. Dette er da en blodpose. Med andre ord, sirup. Det er jo ikke sirup. Det er rent sirup. Det er sirup. Det står på fremsiden. Ja. Står på fremsiden. Sirup. Zombiesnacks! Mmm! Dette her er den fine blodposen vi har. Oh, okay. Ikke gjør dette hjemme. Det smakte jordbærsirup. Ja, terningkast 1. Den var ikke god. Terningkast 1. Det var godt. Spør deg selv. Er det verdt kaloriene? Nei, jeg svarer. 3. Ok, så ni får 2 terningkast 1 og 1 terningkast 3 fra oss. Det neste... Er mer sjokolade! Ja, men denne gangen har det... melkekrem inni seg. Det er godt. Det får vi se på. Ja. Nei, jeg skal ha 2. Men jeg er ikke like god som de påskegreiene. Det tror jeg ikke på. Jeg tror dette er noe av det beste vi har hatt. Ja. Men jeg tror det blir fort kvalmende. Mm-hmm. Det er veldig tjukk krem.
Fra meg får den terningkast 4. Ja, fra meg får den terningkast 3-4. 3. Og det siste vi har er Halloween, kjærlighet på pinne. Det ser ut som en klubba igjen. Dette er da det siste vi har, så skål. Skål. Nei. Smakte dritt. Smakte sukker. Er du Den får en ternekast 1. Nei, den får en 2-er. Det var i klubba. Det smakte Halloween-klubba. Den får en 2 hos meg. Ja, nei, det var ganske stug. Den får 2. Ja. Og det var da alt vi hadde her i uke 4-7 sin Halloween-godteri-test. Takk for oss.